Hallo, start her. Dere lurer sikkert på hvorfor jeg ikke har musikken min ute på iTunes og Spotify nå. Og det er fordi jeg har hatt et samarbeid med Indigo Boom. Og det samarbeidet er nå avsluttet. Det er fordi at jeg synes ikke at de leverte det som trengtes å leveres. Nå kom det. Musikken min kommer til å være nede i ukes tid nå, og så kommer det opp at om en ukes tid. Så da vet jeg ikke det. Smør deg med tålmodighet, så snakkes vi.